Sånn, der. Oh, holy mama. Holy mama. Kom igjen nå, kom igjen nå. Tommy Gunn, du må ikke stikke av fra meg! Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norevin, og i dag så jeg tilbake på Hypixel-serveren, som det sikkert kan skje. Vi tilbake med Skywars, for jeg vet dere har spurt etter det, og jeg vet dere har etterlengt av det. Så vi tar bare hoppe inn i en solo i en Seimon her nå, så tar vi bare og kjører på. Shit, vi kom på den mappen her, ja. Dette er ikke et map som jeg er så veldig, veldig glad i. Men prepare to fight, det tar vi oss til. Hoppe rett ned her nå. Hopp, ta skistene. Yes, vi fikk faktisk chestplate. Jeg har kunnskap til at jeg ikke bruker å få chestplate. Skal vi se nå, har han luringen her på andre siden lyst til å komme og ta meg? Det har han ikke. Skal vi se, kanskje vi får skjute nå da. Skal vi se. Jeg får ikke til å skjute nå, vet du. Han der da, skal vi se. Yo boy. Skal vi se, kom igjen da, kom igjen da. Ja, det er så bra. Det er så bra, skal vi se, du er kompis. Skal du bare gå frem og tilbake, eller skal jeg få lov til å klare å skytte av? Jeg tror ikke det altså, 11 opp igjen. Ok, skal vi se, skal jeg prøve å blokke meg litt over. Han der hadde en liten fiskestang, og nå poison greier. Skal vi se om han ønsker å komme opp her da, ønsker å komme opp hit, kompis, gjør du det? Neida, det er nok ikke det. Og han står sikkert i midten med en power 5-bue. Han som jeg prøvde å ta ut. Så Cyper G, du får bare ta og fighte litt med meg. Du har ikke en bra chestplate. Det har jeg dessverre. Jeg har en... Ja, jeg har en diamond chestplate da. Ok, det er ikke så mye å skryte av egentlig. Jeg har ikke noe mer da. Oi, buksa. Det kan jeg ta med. Jeg kan ta med noen buksa, men herre Jesus. Å, fytti katta. Hvor sterkt er den der? Å, steike. Power 5-bue. Ja, det må jeg virkelig si. Det gjør virkelig jobben hvis du skal prøve å ta ut folk. Jeg tror ikke jeg skal prøve alle for å fighte ut den der. Skal vi se. Tror jeg kanskje at jeg klarer å skyte uten hvis at den står nærmere kanten. Det er vel egentlig ganske greit spørsmål å stille. Ok, nå rykker han andre ned. Skal vi se, yo boy. Skal vi se gutten, halla gutten. Skal vi se, datt ned. Han datt ikke ned, vet du, han datt bort dit. Skal vi se, er du smart nok til det der? Er litt bedre enn deg, er bua der. Skal vi se, nå hvor mange piler er han? 9 stykker. Ja, det er søren ikke mange altså. Jeg vil ikke prøve å komme over egentlig før han der andre fyren begynner å prøve å attacke også. For det kan være ganske, ganske risky av meg å prøve å bi meg ut på å ta han når han andre ikke gjør det. For da har han mest fokuset på meg. Så meg? Det gjør han ikke, vet du. Han så meg ikke. Skal vi se, det eneste du har er den bua der. Hvis jeg nå i alle fall klarer å ta deg opp. Han har noe poison på seg, vet du. Han har noe poison. Skal vi se, nå tar jeg han, nå tar jeg han. Har ikke en sjans, kompis. Nå tar jeg det, nå tar jeg det. Nå tar jeg det, nå tar jeg det. Nei, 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 nei. Ja da. Yes. Nydelig. Da fikk jeg tatt den ut. Åh, kjempebra. Han hadde på ved frembue, vet du. Og han hadde jo faktisk en del brukbare ting. Det er knellende bra. Lurer han seg bare under der? Ja, det visste gjør han det. For en liten lurifaks. Stikker han. Skal vi se om jeg... Åh, du! Åh, jeg har den beste og den mest kuleste planen noensinne. Ok, skal vi se nå. Nå skal jeg prøve å komme over. Ok, Tommy Gunn, du må bare være der. Uansett hva jeg gjør nå, så må du bare være der. Du får ikke lov til å prøve å skyte meg en gang. Du får ikke lov til det. Skal vi se... Nei, Tommy Gunn, du må være der! Hallo, Brysjen! Du må være der! Altså, for meg så er det bare å skyte meg over dit, sånn. Ok, det gikk jeg kanskje. Skal vi se... Sånn. Der. Åh, det er så nærme for nettet ut. Det er så nærme for nettet ut. Det er så nærme for nettet ut. Det er så sykt nærme for nettet ut. Men, kom igjen nå. Siste her nå. Nå skal jeg komme over til den. Skal vi se at du har selvfølgelig fått den bue, vet du. Du er så heldig at du får den bue. Jeg er så heldig at jeg får meg protection 3 chestplate. Livet mitt kunne egentlig ikke vært bedre enn det enn nå. Nå som jeg får det. Får jeg en bra leggings her nå? Det gjør jeg ikke, men jeg får denne pølsa. Det er jeg veldig glad for. Klarer jeg å treffe den? Klarer jeg å treffe den, eller klarer jeg ikke å treffe den? Det er det som er spørsmålet. Nå bruker jeg veldig, veldig lang tid på det her. Skal vi se. Hvis jeg klarer å treffe den, så blir jeg for så vidt egentlig ganske glad. For det er egentlig hele målet mitt å gjøre. Det er å klare å treffe den. For å treffe den, så blir jeg underpillet på den. Jeg tenkte å expert hele greien på den. Skal vi se. Du går, og så går du til høyre igjen. Der da. Lag vegg, lag vegg. Nydelig, brusjen. Nydelig. Woohoo! Ok. Skal vi se. Ah, ok.
Greit, han skal få han der. Nei, hvis du gjør noe. Ok, nå skjønner han, nå skjønner han. Ok, han må bare ta det ut. Han må ta det ut. Det må jeg ikke, vet du. Det må jeg ikke, vet du. Sånn, der. Oh, holy mama. Holy mama. Kom igjen nå, kom igjen nå. Tommy Gunn! Du må ikke stikke av fra meg! Du må ikke stikke av! Kan vi se? Ja, kom hit du. Kom hit du, der da. Kom her, Tommy Gunn. Tror du har en sjanse der? Ok, han tror han har en sjanse på å vinne her. Ja, da tar han rimelig for, ass. Sundeath, ok. Ja, nå tar han bare. Nå tar han. Har ikke sjans mot dem. Herregud. Har ikke en sjans. Det går ikke, kompis. Det går ikke. Nydelig. Ok. Kjempebra. GG. Vi hopper rett inn i en ny match. Så når jeg merker det at jeg har overtaket på kampen, eller overtaket over spilleren, når jeg har den mest mektigste tingeren, så synes jeg det er kjempeartig å bare tulle med dem, egentlig. Ikke at de er dårlige eller bra, så kommer jeg til å løpe på en smell en eller annen gang hvor jeg skal prøve å ta den ut, men så er jeg en dritgod og klar til å ta meg ut i stedet for. Det kommer til å skje en gang, det gjør det. Hvor han er mye bedre enn meg, altså det skjer jo den beste også. Men det er veldig, veldig artig å ha det moro med dem som, ja, se her da. Skal vi se her da, du har bare litt armor, du kompis, det har du. Her er Sifnes, så kan jeg bare ta og komme rett opp. Skal vi se, du kommer bare til å stå opp her, du, så bare lurke. Det kommer du til å gjøre. Altså, jeg går ikke på den der. Skal vi se, her er det vann, kompis, så... Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Sånn, der, herlig, jeg fikk ta den ut, veldig, veldig bra. Ja, han hadde for et aspektsverd. Ja, brusjen! Ja, er det nice? Ja, er det nice? Så da, skal vi se hva mer annet snort og mer kult er det her da. Oi, oi! Må ikke du ta meg ut, må ikke du ta meg ut. Jeg har ikke chestplate heller da, jeg har ikke chestplate. Det har jeg, vet du. Jeg trodde jeg ikke hadde chestplate. For nå var jeg sikker på. Oi, shit, jeg må bare komme ned, jeg må bare komme ned. Nei. Kom igjen. Søren nå! Det er så nærme. Det var så nærme. Jeg hater mappet her. Mappet her til combat er helt på trynet. Yes, endelig et map som virkelig er bra, og det vet du, det der slottsmappet her, det digger jeg. Det er seriøst favorittmappet mitt når det kommer til Skywars. Er det et map som jeg er stor fan av, så er det så absolutt det her mappet her. Ok, så jeg skal bare ta og samle inn en del armor. Jeg har fått det meste her nå. Litt annet der. Bytte ut den der. Sånn, sweet. Da hopper jeg bare ut. Skal vi se. Yo, buddy. Ok. nice try, da. Det kom ikke gjennom langt, det ble ikke så gammel, men good try, man. Good try. Jeg skal i hvert fall få ut, eller få de her kistene som er mitt, da. For her kan det være noen bra ting, vet du. Sånn som for eksempel her. Ja, det er veldig, veldig bra. Skal vi se. Nå er ikke lang tid før en ny spiller kommer, eller? Skal vi se da. Åh, halla kompis, du, ok, nå må jeg prøve å ta det ut. Skal vi se, klarer jeg å ta det ut? Jeg klarer ikke å ta det ut, jeg har for dårlig armor. Men det var nærme, det var super nærme. Jeg trodde ikke, oi, rett inn i match, men jeg trodde ikke han her kom til å blokke seg over med en blokk. Jeg trodde han kom til å i hvert fall breake ene blokken. Allerede fullt armor, har en veldig, veldig dårlig chestplate, men det skal gå fint. Alle de andre er allerede i midten, så jeg tror nok jeg kanskje må ta og komme til midten her også. Noe som pølselassen her. Halla kompis! Halla brysjen! Halla! Jeg får ikke til at jeg har tatt tingene i midten, eller vet du? Jeg får ikke til, vet du. Sånn, der skal vi se hvor er numero dos. Kjem til å komme igjen og spille bak meg. Det kommer aldri en spiller foran meg, vet du. Det kommer alltid bak meg. Altid bak meg. Aldri foran meg. Det er det som er irriterende med det her. Men vi har masse gunnappes nå, så nå kommer vi til å bruke det som mat. Skal vi se. Oi, der. Du. Inntil videre så skal jeg faktisk prøve å få ut noen her nå. Skal vi se. Et opp igjen. Åh, han legger jo som bare da. Herregud, slutt å legge. Slutt å legge. Slutt å legge. Det der var jo super irriterende at han legget sånn her. Det var vanskelig å samle igjen til, ja. Skal vi se da. Skal vi se nå. Ok. Du får ta med noen snøballer da. Nei, fikk jeg til det der. Du hadde så god tid til så mange andre ting. Men så fikk jeg til det der. Og han der må jo være på et eller annet da. Han der må jo ha en eller annen ting heks. For det der var jo egentlig ganske mye syke hits han fikk. Skal vi se, ikke skyte meg, kompis. Ikke skyte meg. Bare ta og la meg få lov til å regenerate litt her nå.
Bare få, la meg gjøre det. Kan vi se, ja. Sånn. Nå får ikke du lov til å skyte meg. Det får ikke du lov til. Glem det. Men vi returnerer tilbake til midten, selv om vi ikke har den beste chestplaten, så drar vi tilbake til midten for å se om vi får å ta ut nye spillere. Også veldig viktig å drikke land, spise landet også. Noe sånn her har regeneration på, og vi har to nye liv. Skal vi se, ønsker du å komme deg til midten eller ikke? Skal jeg komme etter deg, er det du vil? Du, ja, den legger litt denne spillene her, altså. Er det serveren eller er det spillerne som legger? Det er spørsmålet mitt, da. Skal vi se, Åh, CP, CP, nå må ikke du. Nå må ikke du tull så masse her nå. Nå må ikke du tull. Hallo. Skal vi se, gå inn der. Supert, nydelig. Au, ikke slå meg. Ok. Vi tar kvarten av. CP, nå må ikke du tull. Kom igjen nå. Jeg skal ta deg med. Jeg tok deg med bare hånda. Det er så jævlig bra. Yes, kjempebra. Vi skal ta og returnere til åpne akkurat nå, for nå så jeg det her i chatten at alle souls mine, de var full. Jeg har 101 av 100 souls. Vi skal ta og åpne dem og se om vi får noe bra. Tar og confirmer den, og så ser vi hva vi får. Får vi noe bra her, Mr. Lucky Wheel? Får vi det? Vi får, hva er det her for noe? Hva får vi nå? Bag og 50 coins, masse ting, og så har jeg annet eller andre. Jeg har jo egentlig masse parten nå, så det, hvorfor skal jeg ha det? Si. Men nå har jeg lyst på noe bra. Jeg vet ikke om hva som er bra her. Men kom igjen nå, gi meg noe bra. Jeg har jo alt sammen da. You find a pyro kit. Nei, vet du, jeg har jo alt sammen. Ja, det var i alle fall, det var en stor skuffelse. Det var ingenting bra i de der soul wheelsa der, hva søren det heter. Så yes, vet du, det her har vært 7 minutter med ren moro fra min side i alle fall. Jeg hadde kjempeartig å spille Skywars, så jeg håper virkelig at du fant det underholdende. Så har en liten vurdering av videoen vært veldig prissatt, hvis du har gjort det. Så det har vært veldig kult om du kunne klikke igjen en tommel opp. Legg igjen en kommentar, ta gjerne og klikk på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Brukernavn, det står på skjermen akkurat nå. Du finner linka i beskrivelsen. Så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.